Velkommen til podcasten Villmarksliv og vår julekalender Dyrisk desember. I dag det 1. desember og nedtellingen fram mot jul har begynt. Mitt navn Halvard Lunde og jeg redaksjonssjef i bladet Villmarksliv. I dag skal vi snakke om elgen, og i løpet av de neste minutter skal vi fortelle litt om hvorfor elgkalva til synlatende liker å spille fotball. Og mitt navn Knut Brevik, og jeg redaktør i bladene Villmarksliv, Jakt og Alt om Fiske. Men Knut, denne julekalenderen, ja. Hva det for noe? Julekalenderen, det egentlig en idé som vi fikk for en tid tilbake, fordi vi skriver i bladene våre, og spesielt i Villmarksliv, så skriver vi veldig mye om ville dyr. Og så dukket ideen opp, vi skal ikke rett og slett lage 24 episoder om norske dyr og fugler og fisk, ja. Sånn fram mot jul. Og det syns vi i grunn alle sammen var en knakende god idé. Så vi har lest, det øyet ble stort og vått, vi har lest i leksikon, og vi har lest forskningsrapporter, og vi har lest det vi kommer over om norske dyr og fugler. Så her, det her gleder vi oss til. Her blir det masse å lære. Her blir det mye å lære. Men først Knut, hva slags forhold har du til elg? Jeg er jo elgjeger, og jeg har ikke tall på hvor mange ganger jeg har sett elg. Jeg har måttet kaste meg ut av stien for å komme unna elg i trav, og jeg sniker meg inn på elg og vært kun noen meter unna den, 6-7 meter, den ligger i fjellet. Det mulig under helt sånn spesielle værforhold med mye vind. Men for å oppsummere, da, jeg har et veldig sterkt forhold til elg. Jeg blir aldri lei av å se på elgen. Enten det under jakt eller før jakt, altså jeg synes elgen et fantastisk dyr. Ja, det graciøst, der han hoppet over myra altså. Ikke, og spesialtilpasset, vet du, til, ja. Altså du ser den der duvende gangen, ja, den graciøs. Så spesialtilpasset vårt terreng. Ja, fantastisk. Men elgen, har han vært lenge her i landet? Ja, det vil jeg si. De eldste sporene vi har etter elg, det faktisk et 13-taggers gevir, en halvdel da, av et gevir. Ja. Så den var svær, og det geviret det ble finnet under grøftegraving i Søndre Land i 1895. Det var den, som sagt, den ene halvparten av et gevir, og det var så vakkert og så stort at det ble tatt vare på og hengt på en vegg. Der henger det for øvrig fremdeles. Og det var Finn Audun Grøndal, konservator ved Ransfjordmuseene, som først ble oppmerksom på geviret, og deretter så ble det gjennomført en såkalt sånn C14-test, for å se hvor gammelt geviret var. Og den testen, den viste at det geviret, det var faktisk hele 10.300 år gammelt. Oi. Og dermed måtte vi faktisk skrive om historien litt. Det var voldsomt. Men elgen jo et ganske stort dyr. Er den farlig? Nei, i praksis ikke. Altså, elgen som alle andre dyr redd for folk, og de løper av gårde hvis de ser oss, eller lukter oss, eller hører oss. Men det er par unntak, og det ene unntaket, det er elger som tasser rundt i hagene til folk, sånn i villastrøk, og spiser gjære og nedfallsfrukt om senhøsten. De blir, og det her ikke en spøk engang, altså de blir lettere beruset. Og i likhet med en del sånn julebordgjester da, som har fått i seg litt for mye, så får de det fortsatt, de veldig, veldig sterke og blir veldig, veldig uredde. Og de kan være trøblete. For de raver rundt, det er jo egentlig bare å la dem rave, ja. Og ikke nærme seg dem. Og den andre unntaket da, det er okser under brunsten. Altså da kan situasjoner oppstå hvor de jager deg. Ikke ofte det skjer altså, men det klart under brunsten så strømmer hormonene gjennom kroppen til elgen, og en sjelden gang så kan sånne okser, både små og store, opptre aggressivt. Og en liten ting til da, som kanskje vi skal si når vi inne på det her med sinte elger da. Hvis du skal være så uheldig å møte en sint elg, så skal du være klar over at elgen han sparker da med forklauene, og det sparket kan være farlig. Der er det mye krefter. Men du nevnte jo at elgen var et stort dyr, da skal du vite at den var større før. Fordi ved å sammenligne beinrester fra tidligere tiders elger med dagen, så ser vi at elgen faktisk var mye større tidligere. Ja, har det noe med næringstilgangen eller seleksjonen? Eller? Aner ikke, nei? Aner ikke. Ja,
Men du snakket om sint elg. Hvordan kan en se på elgen at den sint? Ja, du kan det. Og den har et veldig, veldig tydelig kroppsspråk. Altså hovedregelen det å holde en trygg avstand til elg og ikke komme for nærme. Men du ser lett når den sint, altså. Fordi da legger elgen øra flatt langs hodet. Vanligvis så står jo de opp som to sånne paraboler som hele tiden søker etter lyd. Da. Men når de ligger flatt langs hodet, når den elgen i tillegg senker hodet, og den gjerne reiser busten på nakken, da er det på tide å trekke seg rolig unna, altså, for da er den sint, og da kan det smelle. Skal du rygge bakover, eller skal du bare snu og gå sakte vekk? Ja, det litt avhengig av situasjonen. Jeg har som sagt måttet kaste meg unna elg, men det klart, kommer du der bak, den forfølger deg jo veldig sjelden. Det er jo akkurat, selv om det har hendt det også, jeg har snakket med folk som har blitt jaget elg over et stykke, men som regel så gjør den et utfall, og hvis du kommer deg bak noen trær, så er du vanligvis ute av farezonen. Men i utgangspunktet trekker seg rolig unna. Hvis elgen kommer som er kule, så yes, da er det ikke rolig, da er det bare å løpe unna. Men er det noe spennende om elgen som mange kanskje ikke vet om? Vet ikke, det er, nordmenn flest vet jo mye om elg, men et sånt faktum er jo at de tåler ekstrem kulde. Altså minus 30, minus 40 er ikke noe problem for en elg. Varme derimot tåler kjempedårlig. De klarer ikke å kvitte seg med overskuddsvarmen. Det er jo tykk pels og mye hår, og når det blir for varmt, så sliter de altså. Men det en del muligens ikke vet, det er at elgen er en glimrende svømmer. Det går fort. Den dykker også, og den kan faktisk dykke ned til flere meters dybde. For i kjernen i innlandet så er det ofte noen sånn velsmakende vekster på bunnen som den gjerne vil ha, og da dykker den. Og vi var inne på det her med svømming. Den kan jo faktisk svømme kilometervis til havs. Det er jo sånn elgen har kommet til en del av øyene utenfor kysten. Altså Vega og Lekka blant annet. En annen spennende ting er at i Norge så kjenner vi jo kun elgen som et vilt dyr. Men i Russland så har elgen en lang tradisjon som husdyr faktisk. Noen blir bare brukt til kjøttproduksjon, mens de tammeste elgene blir brukt til melkeproduksjon. Og disse knytter ofte sånn sterke bånd til de som melker dem. Da. Så de roligste dyrene blir jo da valgt til arbeidsdyr og brukes både med kløv og trekk, og skal visstnok også være gode å ri på. En litt sånn kuriøs historie da, som jeg husker vi skrev en sak om for noen år siden. Det var i Sverige så vurderte man på et tidspunkt like etter krigen å trene opp faktisk å bruke elg i krigføring. Men de måtte slå det fra seg, det var lettere på papir enn det i praksis var å trene opp elg. Absolutt. Er det andre ting å fortelle om skogens konge? Ja, geviret kommer jo ikke bort ifra. Det er kun hannelgen som har gevir, og det er i hovedsak to typer gevir. Det er stanggevir, som også kalles for servinegevir, og fjølgevir, som kalles palmategevir. Og så kan vi jo med en gang avkrefte den myten da, om at antallet tagger har noe med alder på dyrøret. Det har det ikke. De fleste halvannet år i elgokser, eller åringer som det også kalles, de har kun én tagg på hver side, men de kan også ha to såkalte sykkelstyrer, som elgjegerne kaller dem. Og jeg husker i et spesielt tilfelle for noen år siden, det var oppe i Overhalla, tror jeg, oppe i Nord-Trøndelag, eller den gang Nord-Trøndelag, så hadde de skutt en halvannetåring med hele fem, ganske spinkelt gevir, riktig nok, men med hele 15 tagger. Og det var veldig, veldig spesielt, og så sjekka de tennene på den, og den var faktisk bare halvannet år. Yes. Ja. Men en annen morsom ting med gevira, da, det er jo at de trolig i all hovedsak er til for å imponere damene, eller elgkunne, da. Og også for å sette seg i respekt hos andre okser. Altså det å ha et stort og sannsynligvis mest mulig symmetrisk gevir, gir status, og det sier noe om at du er sterk, og at du er
sannsynligvis I elgforståelse vakker, mm. og på en måte, så kuene synes det attraktivt, og velger jo da ut elgokser som I utgangspunktet best mulig til å gi de beste avkommet, mens de andre oksene da kan skremmes unna. Men ikke alltid, for det hender at det ikke nok med å vise fram det store geviret. Og da smeller store okser sammen, og det er så brutalt at du ikke tror, vi snakker 500 kilo rundvekt ganger to som smeller mot hverandre I full fart. Ja. Og det kan ende med stygge skader og faktisk også at et av dyra dør. Ja, voldsomt. Men vi var inne om denne fotballen, Knut. Ja. Og han Erling Braut Haaland, han elger seg jo frem på fotballbanen. Ja, han gjør det. Hva har elgen med fotball å gjøre? Ja, det her jo, dette jo et litt sånn fun fact om elg som vi ble fortalt her for en tid tilbake I en podcast faktisk I Villmarksliv. Fra pensjonert viltforsker Gjeljord, Olav Gjeljord. Ja. Fantastisk kunnskapsrik mann. Så det jo der vi har denne historien fra. Og det hele misforståelsen går på, da, det jo at hvis du dropper en hvit fotball foran elg på et jorde, for det hender jo at det ligger fotballer ute på gressplen eller jorde I nærheten av der elgen også ferdes, så kan du oppleve at elgkalvene begynner å sparke ballen. Mm. Og da det lett å tro at nå, men de liker fotball, ja. De liker å spille fotball, disse elgene. Men det gjør de selvfølgelig ikke. Det har ikke noe forhold til fotball, og de leker ikke heller. De sparer på hovedsaken, eller hovedregelen å spare på energi for dem. De bruker ikke masse energi på å sparke fotball for gøy. Men det som saken, at elgen altså, etter alt å dømme, oppfatter den hvite ballen som en ulv. Mm. Og de genetisk disponert for å ta ulven, og måten de tar ulv på å sparke med forklavene. Mm. Så det er rett og slett hele hemmeligheten. De tror det de reagerer på instinkt. De skal sparke ulv, de. Så fotballen, den må vi nok overlate til Erling Braut og Co. Mm. Apropos ulv, vi skal jo snakke om ulv I en senere episode også, her I julkalender, men klarer ulven å ta elgen? Ja, det gjør den. Og det skal vi ikke ødelegge appetitten til folk, men det en ganske langtekkelig affære, og som ikke noe vakker, for det kan holde på I lang tid. Men en ulveflokk definitivt I stand til å ta elg, og de gjør det I rikt mån. Ja. Sånn at de regner med at en ulveflokk tar et sted mellom 120 og 150 elg I året, faktisk. Ja. Og da månner det litt. Takk for praten. I like måte.